Hallå YouTube, vi ska unboxa den här. Det är en Gaming Mus Razer Mamba Elite. Så det blir väldigt spännande. Vi ska också såklart koppla den till och testa den. För vi sätter igång med det så vill jag bara informera om att denna videon här är i samarbete med nätbutiken tg.no. Du kan finna länk till nätbutiken i beskrivningen under videon om du vill checka det ut. Akkurat nu så får du faktiskt 15% avslag hvis dere bruker koden JATOL90. Så hvis dere er ute etter ny gamingmus, sjekk den ut. Uansett, vi skal ta oss og åpne den her. Det er lenge siden jeg har hatt en Razer-mus. Skal vi se hva som står på denne. Skal vi se Precision Performance Personalized. Så den har vi for Chroma, altså lys. Så det, den ser seg ganske stil ut. Skal vi se Durability opp til 50 millioner kliks. Ok, DPI-en er på 16.000. Det er sykt mye. Jeg tror ingen kommer til å bruke så mye, men det er greit å ha. Og den har en optical sensor. Ok. Jeg tror denne er kabler. Det ser sånn ut. Vi skal uansett åpne det, og så skal vi koble den til og teste. Så jeg skal prøve å få til en unboxing av den her. Ikke sant? Og se. Det er en sånn liten her. Jeg kan forstå bare vise hvordan den ser ut bakpå. Så kan vi se det. Sånn. Hvis vi tar her nå, så er det en sånn liten sånn flipp her, og så gjør vi, hvis det går. Det var lim. Har du lyden? Deilig lyd. Fantastisk. Ok, jeg tror den er ganske enkel, og så kan vi bare dra ut sånn, tror jeg. Så kan vi åpne her. Kan du se bare hvis jeg gjør sånn? Her har vi det. Kan vi ta den back. Her har vi masse greier. Vi skal se hva som er her først. Først så har vi noen papirer. Det er viktig å få med seg. Det er typisk sånn lite brev på Razer. Med gratulasjon. There's no turning back, sier de. Ta back den. Den ser sånn ut. Typisk, standard. Lite bilde der. Så har vi selvfølgelig brukermanualen med Razer Mamba. Og det står selvfølgelig for gamers, by gamers. Så det står på alt. Så det er egentlig bare en liten sånn brukerveiledning. Og så har man selvfølgelig med stickers. Det var faktisk ganske mange stickers med. Ja, dere ser det. Så det er litt kult. Alltid gøy med litt stickers. Hvis man er av den typen som liker å klistre det. Jeg ser mange klistre det på bærbare PC-ene. Ok, så har vi kabelen. Skal vi se, jeg må bare få åpne litt. Sånn, da har jeg fått den ut. Kabelen henger selvfølgelig på. Så den er med kabel. Jeg skal prøve å vise den. Vi skal koble den til også, så skal vi se hvordan den ser ut. Hvis kameraet kan, der ja. There we go. Den ser jo ganske nice ut da. Den sitter i hvert fall veldig fint i hånden min. Og så er det også to knapper på siden. To knapper oppå, veldig praktisk. Og så er det selvfølgelig scrollwheelen. Ok, jeg skal ta oss og koble den til, og så skal vi se hvordan den ser ut med lys og sånt. Ok, da har jeg koblet den til, og da ser den sånn ut. Da har vi fått lys, ser ganske stil ut, og det er helt sikkert en software som man kan gå inn og endre på det, hvis man vil ha en bestemt farge, eller at man vil det skal på en måte veksle sånn som de gjør nå. Da. Men det er bare for det. Vi kan gjøre en ting til. Jeg måtte bare gjøre det. Ok. Så. Bare legger den ned. Den føles. Den sitter i hvert fall veldig god. Den virker faktisk ganske nice. Jeg tror kanskje det er noe. Kanskje jeg skal bruke den selv. Kanskje jeg skal ta oss og bruke den litt. Men det var egentlig det. Det var unboxing av Razer Mamba Elite. Gjerne kommentere under videoen hvis du har spørsmål. Gjerne abonner hvis du er ny. Trykk en tommel opp på videoen hvis du likte den, eller hvis du vil se flere unboxing-videoer. Så ses vi i neste video. Ha det bra.